Endre, som noen av dere kanskje vet, så var Miriam og Maria hos meg i helgen. Og da var vi blant annet innom Lush, hvor vi fikk med oss masse fint hjem. Så i samarbeid med Lush, så skal jeg lage en innkjøpsvideo nå, hvor jeg viser dere alle de flotte produktene jeg fikk med meg hjem. Så hvis dere har lyst til å se det, så bare fortsett å se videre. Første tingen jeg skal vise dere er denne sjampoen her. Den heter I Love Juicy. Den inneholder både kiwi, ananas, mango og papaya, pluss sitron for å gi håret ekstra glans. Dette er en veldig rensende shampoo, så du trenger eventuelt ikke å bruke denne hver dag i uka eller liksom hver dag du dusjer. Jeg liker veldig godt å bruke den her i helgene, for da renser den håret mitt veldig godt, og den får ut alle produkter jeg har tatt i håret mitt i løpet av uka, så jeg får en sånn veldig ren følelse. Jeg vil si at dette her er en veldig rensende shampoo. Håret føles veldig naturlig som det egentlig skal være. Det føles ikke ut som at du har noe produkt i håret ditt når du har skylt den her ut, noe som er veldig deilig og sånn forfriskende. Så den her passer kanskje ikke for de med tørt hår, men for de med normalt til oljete hår, så passer den veldig, veldig bra, spesielt om du har litt oljete hår og sliter med at du må vaske håret ganske ofte, så tror jeg denne her vil passe veldig, veldig bra for deg. Jeg har allerede fått prøvd den noen ganger, og jeg elsker den så langt, så ja, det er det første produktet. Denne her får du kjøpt i tre ulike størrelser. Dette er den mellomste størrelsen, og er 250 gram. Den koster 168 kroner. Det neste jeg skal vise dere er en balsam, og denne her passer veldig godt med sjampoen jeg akkurat viste. Denne her heter Vigenis, og den inneholder både sjøalger, urter og sitronjus. Og sitronjusen gir da en veldig fin glans, sånn som i sjampoen. Denne her lagde Lush hovedsakelig fordi de har veldig mange kunder som er veganere, og da ville de ha et produkt som de også kunne bruke. Men den passer jo så klart like godt uansett om du er veganer eller ikke. Så jeg hadde veldig lyst til å prøve denne her ut. Det er en balsam fra Lush jeg ikke har prøvd før, og så langt så good. Den lukter veldig godt av urter og lavendel og sitron, så jeg finner at den her sammen med den andre sjampoen funker veldig bra, ettersom den sjampoen etterlater håret litt sånn at det føles litt sånn tørt, mens den her gir veldig mye fuktighet og en veldig fin glans til håret, så sammen synes jeg de to er veldig, veldig gode, så ja, anbefaler den så langt etter hva jeg har prøvd, så ja, det var produkt nummer to. Samme som med sjampoen, så finnes den her også i tre forskjellige størrelser. Dette her er 250 gram det også, og denne kan du kjøpe for 150 kroner, så ja. Det neste jeg skal vise dere er denne toneren her. Den heter Tea Tree Water og ja, er en toner. Dette her er en veldig god og effektiv toner, samtidig som den er ganske mild. Den passer for fet hud og normal hud, og spesielt hvis du sliter litt med sånne store porer og kanskje litt kviser, og at du har litt problemer med sånn typisk ung hud, at den ofte er litt fet og sånn. Den her inneholder grapefrukt og einebær, og så klart tea tree i vann. Og den lukter veldig godt. Du kan bruke den på to forskjellige måter. Den har en sånn sprayflaske, så du kan spraye den direkte på fjeset etter du har renset huden din, og før du tar på nattkrem eller dagkrem eller hva du vil. Eller så kan du også spraye litt på en bomullspad og bruke padden rundt i fjeset, som man ofte ellers bruker en toner da. Så jeg synes det er veldig deilig at du kan bruke den på to forskjellige måter. Har du litt dårlig tid, så kan du bare spraye litt og ja. Den her finnes i to størrelser, tror jeg, og det her er 100 gram, og den koster 73 kroner hos Lush. Neste jeg skal vise dere er denne øyekremen her. Den heter Enchanted Eye Cream, og passer både til bruk på dagen og på natten. Det er en veldig lett øyekrem, så den er liksom ikke for fet eller noen ting, så jeg vil si at denne her passer til de fleste hudtyper, eller alle hudtyper. Den er veldig god å bruke hvis du har noen sånne linjer under øynene dine, eller rynker, eller ja, hvis du er eldre. Og ja, jeg liker den veldig, veldig godt. Jeg trengte en ny øyekrem, og hadde veldig lyst til å prøve denne. I tillegg så liker jeg veldig godt at den er i sånn pumpe, så jeg kan ta et klem og fordele på de fingrene der, og ta forsiktig under øynene, så jeg slipper å ta fingrene mine ned i en sånn liten krukke eller noe, for det kan bli veldig uhygienisk, og vi skal være veldig varsomme med øyeområdet vårt da. Så det liker jeg veldig godt at den er i en sånn beholder som dette. Denne her er også super hvis du sliter med tørr hud under øynene, ettersom den gir veldig, veldig mye fuktighet. Jeg husker dessverre ikke hva denne her koster, men jeg tror det var sånn rundt 200-lappen. Så ja, den anbefaler jeg veldig, veldig mye, og synes at den virkelig er verdt å sjekke ut. Og du får en god del også, så det vil vare deg en god stund da, så det er verdt penger. Det jeg skal vise dere er en dusjgelé, og dette her er en limited edition variant. Dette her er en stor julefavoritt hos Lush, og det er nummer 1 bestselleren deres i juletidene. Den heter Snow Fairy, og er en sjokkrosa dusjgelé. Den lukter vanvittig godt hvis du har den bubblegum lipskubben fra Lush, som er veldig kjent. Så lukter den ganske liksom den, bare enda litt sterkere og enda litt søtere. Uten å egentlig være kvalmende, synes jeg.
Lukter vanvittig godt, og det er liksom ikke den typiske lukten du får hos Lush, hvor det er veldig sånn, en veldig naturlig urtelukt. Den her er alt annet enn naturlig luktene, men vanvittig, vanvittig god. Den inneholder bittelitt grann skimmer, men det er ikke sånn at du får masse skimmer på huden din etter du har skylt den av deg da. Men lukten sitter veldig godt på huden, og ja, det er jo veldig, veldig godt. Den lukter så godt. Denne her finnes i tre størrelser. Dette er den minste størrelsen, og den får du for 77 kroner. Den anbefaler jeg å gå og sjekke ut før de stopper å selge den her. Jeg tror de har den en god stund til, siden ja, julen har jo også blitt begynt, eller julen har vel egentlig ikke begynt engang. Men hos Lush har julen begynt, så du kan kjøpe Snowflurry hos Lush. Det neste jeg skal vise dere er en badebombe. Den her har jeg kjøpt flere ganger før, så da måtte jeg bare ha den igjen. Dette er, vent da, den bråker litt. Dette her er en veldig rosa badebombe. Den heter Pink Pink. Denne badebomben her inneholder både vanilje og neroli olje og ulike urter. For at du skal lukte godt og få et helt rosa bad, og for vannet blir virkelig helt rosa. Du får skikkelig sånn prinsessefølelse, og åh, den bare lukter så utrolig godt. Det er ikke sånn supersøtt og kvalmende i det hele tatt. Det er ikke sånn bubblegum lukt, selv om det kan se litt sånn ut. Det er bare en sånn frisk, skikkelig jentete god badebombe. Den kan også deles i to ganske lett, hvis du har lyst til å spare den til to bad. Og ja, den har sånn tre søte blomster på toppen, og ja, liker den veldig, veldig, veldig godt. Den får du kjøpt for 40 kroner. Så absolutt verdt det. Du får et veldig godt og deilig bad med denne her. Siste tingen jeg skal vise dere i denne videoen er en badebombe til. Den her heter Cinders, og jeg tror at det er en av de nyere badebombene som er sånn julekolleksjon. Den er veldig, veldig god. Den lukter veldig varmt og krydret, og det står i beskrivelsen at den får deg til å tenke på et varmt peisbål. Og det er jeg helt enig i. Den lukter vanvittig godt. Det minner meg litt om sånn når du har nellik i apelsin, som skikkelig julelukt, og litt kanel også. Jeg kan tenke meg at den her er veldig deilig å ha i badet, og så får du en sånn skikkelig varm og god julestemning, så jeg tror jeg sparer denne kanskje sånn til 1. desember eller noe sånt, og så unner jeg meg et godt bad da. Denne har jeg ikke prøvd før, så jeg vet ikke hvordan den blir i vannet, eller hvordan fargen blir eller noe sånt. Men ja, jeg gleder meg i hvert fall veldig mye til å prøve denne, og etter lukten av denne, så tror jeg kommer til å like den veldig godt, så det er noe dere kan sjekke ut. Så ja. Denne her koster også 40 kroner hos Lush. Så ja dere, det var det jeg fikk med meg hjem fra Lush. Jeg er kjempefornøyd med alt sammen, og gleder meg til å teste ut produktene mer. Jeg håper dere likte denne videoen, og har lyst til å gi meg en tommel opp. Så skal jeg så klart legge alle linkene til alle disse produktene i infoboksen under, og link til Lush sin Facebook-side, som er veldig bra å følge hvis du har lyst til å få oppdateringer og samme ting. Og så klart også linken til nettsiden, hvor dere kan ta titt på alle de flotte produktene deres. Lush-butikkene ligger i Bergen og Strømmen og Trondheim og her i Oslo. Hvis du ikke bor i nærheten av noen av disse butikkene, så er det også nettbutikk, så det er veldig, veldig bra. Så alle har muligheten til å teste de flotte produktene til Lush. Men ja dere, jeg håper dere likte videoen og har lyst til å gi den en tommel opp som sagt. Gjerne kommenter under hvis du har noen Lush-favoritter som du synes jeg burde prøve ut. Og også la meg vite hvis du har lyst på en video med alle Lush-produktene jeg har prøvd. For jeg har jo prøvd en god del mer enn de jeg har vist i denne videoen her. Og jeg er jo kjempefornøyd med alle produktene jeg har fra Lush. Og det er etterspurt også, så hvis dere fortsatt har lyst til det og ønsker det, en Lush-video med omtale av masse ulike Lush-produkter, så la meg gjerne vite det. Så ja, da snakkes vi senere. Håper dere får en nydelig helg videre, og så snakkes vi. Ha det bra!